Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til The Last of Us. Og i forrige episode så endte vi opp i nærheten av skolen her, og vi måtte banke opp masse folk. Så vi starter ved den bussen her igjen, så vi er nødt til å få Ellie opp så vi kan hente stigen. Og 1, og 2, og 3, nydelig. Så jeg tror forhåpentligvis at vi kommer oss til skolen i denne episoden her. Kan vi se den herifra? Det er ikke det den som vi er like ved nå? Jeg mener at det er det. Jeg er ikke helt sikker, men... Så... jeg tror ikke denne episoden kommer til å bli alt for lang. Fordi jeg har litt dårlig tid, og jeg skal på hytta denne helga her. Så jeg har forhåndsopplasta alle videoene som skal komme ut denne helga her. Men... Ok, skolen er der borte. Å ja! Ja, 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 jeg skjønner det her. Kom deg inn. Ja, hvor skal vi nå? Ja. Inn i granskeven. Inn. Få dem unna. Sånn ja. Inn, inn. Å, det var en klikker. Nei, nei, det er en klikker! Det er en klikker! Åh, nydelig kjol! Oh my god! Herregud, lukk igjen nå! Sånn ja! Bill ordner opp! Åh, nydelig jelly! Jelly? Ellie! Det var blanding av Joel og Ellie, det. Sånn ja, hold dem ute. What? Hva? Ja, kom igjen da. Stikk. Oi, sånn. Sånn, ja. Det virker ikke særlig trygt, men greit. Så de skal ikke komme seg gjennom der nå. Åja, det er clicker her, ja. Oh-oh. Nei, jeg skjø... Oi, oi, oi. Nå er det revenge. Ok. Show me what you're good for. Det er runners også her, ja. Hvis vi bare får klikkeren bort dit, liksom. Ja, da løper den jævla runneren ditt også, da. Ok. Ok, det går ikke. Nei! Der klikker det overalt. Ok. Nå tror jeg vi rett og slett bare går hardt inn fra første stund. Så vi ikke feiler noe mer, fordi det er litt for mye feiling det her. Skal vi se om vi... Jeg tror nok ikke vi kommer til å klare det der. Hvis vi hadde prøvd, så... Ja, vi hadde lyst til å prøve da. Nei, rister litt for mye. Hva med på den avstanden her da? Det var det like vi hadde trykket. Kan du stoppe å bevege deg litt? Der, ja. Sånn, og så... Sånn. Jeg må passe på noe, Billy Boy. Ok, løp. Ja, Ellie, kan du hjelpe til? Ellie, please. Nei! Åh, er det mulig? Dette var vanskelig. Ok, vi er nødt til å gå hardt inn med den her, tydeligvis. Fordi... Det greiene her, det bare går ikke. Den komboen med...
Ok, nå er jeg bare så sinnssykt konsentrert. Ta han. Sånn. Ok, var det det hele? Ok. Jeg så i stedet noen droppe av shotgun ammo, men nå skulle jeg selvfølgelig ikke få det. Ok. Er det noen flere? Jeg tror ikke det. Men hvor skal vi? Er det noe loot noe sted eller noe sånt? Det bør være noe loot her da. Ok. Nå fikk vi litt skudd her, se. Det er nydelig. Ok, ja, du fikser det her, eller vil? Sånn, ja. Hva ligger her? Den er nice. Vi tar den med. Ok. Litt liv, det kommer alltid godt med. En flaske, vi hadde en murstein, vi tar en murstein. Er det her mulig? Ja, det er helt sånt, ja, ok. Ja, nei, vi trengte ikke å bytte, sånn. Ja, og nylig skudd. Sånn, ja. Også sånn, også sånn. Også bang. Vi bruker litt vel mye skudd her nå, synes jeg. Men det må gjøres. Nå har vi en god del på shotgunnen igjen, da. Men hvordan ligger vi an? Ok, jeg tror vi skal reloade den her og prøve å gå med den her litt. Fikk et helt magasin, så jeg tror ikke vi har så veldig mye mer enn det. Ok, kom igjen. En gang til. Der, ja. Yes. Sånn, ja. Nydelig. Ok. Nei, det gjør det ikke. Oi, oi, oi! Det var litt... Hva i alle dager? What? Den. Det er bare å få inn skudd. Ok, det her er jo helt elendig. Ja, det hjelper jo mye. Få dem vekk. Løp. Sånn ja, nydelig skudd, Joel. Det var to ganske dårlige skudd, men så fikk du plutselig et bra et. Ok, greit skudd. Kom igjen nå. Den greia var bare skummel. Vi har ett skudd til med den her nå. Og selvfølgelig så skulle det være et dårlig skudd. Ok, bytt. Ok. Den må jo snart dø, da. I alle dager. Tok en! Jeg tror jeg tok en! Stay down! That big guy. Bloaters. Ok. Jeg tror vi bytter ut med den der, så vi har en ny balltre. Ok, er det noen skudd her til meg? Det er litt alkohol, det har vi fulgt på. Skal vi se, har vi litt lite liv, så kan vi ta oss og bruke en sånn. Ok, det der var nesten bare skummelt. Oh my god. Så tar vi med oss den der. Ja, greit. Ligger det noe mer stash rundt om? Der lå det jo en sånn, jo. Den kunne vi nesten ha brukt ganske så greit, men... for meg. Det var litt for mye for meg. Ok, kom igjen, Ellie. Opp med deg. Ok, jeg liker ikke det greiene her nå. Oi, oi, oi.
Kom igjen nå, kom igjen da. Kom igjen. Sånn, vet du. Oi, det var dårlig skudd. Sånn, vet du. Ja, det gjør jeg jo ærlig. Sånn, kan jeg få komme opp nå, vær så snill. Yes, nydelig. Åh, kom igjen da. Ikke la meg være der nede. Og så ut. Der, vet du. Men folkens, da tror jeg at jeg avslutter denne episoden her for denne gang. Litt kort video, men forhåpentligvis så går det greit. Nå i ganske så nær fremtid, en eller annen gang, jeg håper i hvert fall å få avsluttet den serien her i løpet av 2015. Så jeg kommer nok til å, hvis ikke jeg tar helt feil og at slutten er veldig nærme, for jeg tror ikke det. Men da kommer jeg mest sannsynlig i juleferien til å stacke opp masse episoder og laste opp flere episoder av det her i uka, bare for å få den serien der ferdig, så vi kan begynne å laste opp FIFA på fredager i stedet for. For FIFA er veldig mye mer populært på kanalen enn The Last of Us. Så da vet dere det, så forhåpentligvis så er den serien her ferdig i løpet av 2015, så vi kan begynne 2016 med en Road to Glory på FIFA 16. Så ja, da får dere huske å legge inn en like på videoen hvis dere likte videoen. Kommentere hva dere syns. Og hva dere syns om den nye FIFA 16-serien, om hva slags serie det burde være. Selv om jeg mest sannsynlig kommer til å lage en Road to Glory. Og ja, selvfølgelig abonnere på kanalen hvis ikke du allerede har gjort det. Det setter jeg ekstremt stor pris på. Så prekas vi i neste episode. Ha det bra! I seek you.